blir det ikke rart, blir det rart å komme tilbake til et ordinært liv? Du har vært lenge i det her, åtte år nå. Ja, det blir litt, det blir jo litt rart på en måte, selv om jeg føler at jeg, men det, ikke sant, det er problemet med alle som har forandret seg, fordi at de har fått makt eller posisjoner eller lykkes i noe eller noe sånt. Jeg tror veldig mange føler selv at de ikke har forandret seg, men det er jo sjelden sånt, vet du. Ja. Men jeg var veldig glad for korona da, for at mine, vi har jo en av de tingene som vi har da, delvis av sikkerhetsgrunner, er jo disse svarte bilene. Og før korona så var det også lov å bruke dem, altså de man kunne hente i barnehagen og sånn med dem. Og jeg, datteren min på 7 år, hun synes alltid at vår bil, som er da en Toyota Avensis eller noe sånt, som jeg aldri rydder i eller vasker, synes alltid den lukta veldig rart. Så hun brakk seg alltid når hun skulle inn i baksetet. Men å kjøre svart bil, det ville hun gjerne. Ja, det var... så, og det er veldig bra for liksom avvent barna med, så kan du ikke ha det sånn, vet du. Jeg kan ikke ha unger som ikke kan kjøre en vanlig støgg skitten Toyota. Ja, men det jeg tenkte på, at de har jo aldri i sin levetid sett deg som ikke-minister. Nei. Er ikke det rart? Du har vært, du har faktisk vært minister. Jeg har vært for hun eldste, da, men de yngste har jo ikke noe forhold til det. Altså, en 4-åring og 1,5-åring, de skjønner jo egentlig ikke dette, og hvorvidt dette er annerledes enn andre jobber, egentlig. Men hun som 7 år skjønner jo litt, for hun er NRK-supergenerasjonen, ikke sant? Som har fått med seg at nå har det vært noe valg å bytte av statsminister og sånn. Men er det sånn at det vemodig, eller er det en kombinasjon at nå har gjort det veldig lenge, og at man skjønner egentlig sånn veldig tidlig at det valget jeg går kanskje ikke riktig vei? Jeg har jo varslet at jeg skal ut, da. Uansett? Jeg har ikke tatt gjenvalg til Stortinget og sånn. Men det er jo litt vemodig, eller det kommer nok til å bli vemodig etter at disse par ukene her er ferdige, fordi at det er, for meg så er det jo, det er jo en periode i livet som er ferdig. Fra jeg da ble politisk aktiv en gang som 15-16-17-åring, altså har jeg jo studert og i og for seg sånn, men det har jo vært en vei jeg har gått, og nå er jeg ved veis ende. Så det blir nok litt vemodig og litt rart, men også litt spennende da. Ja, det må jo være litt kick kanskje også. Ja. Men så blir det sånn gravøl hjemme hos Erna, så blir det sånn akkurat som en sånn ledergruppe som løses opp, og da samles man og mimrer litt. Og... Jeg tenker mer på sånn, folk liksom slutter å hilse meg på gata, og så får man sånn miljøskade av å være statsråd, særlig statsråd, for der er det sånn at i 90% av møtene jeg er på, så er jeg hovedpersonen. Så jeg er det ikke når jeg er sammen med de andre regjeringsmedlemmene eller sammen med statsministeren, da er jeg bare en eller annen fyr. Men det at man alltid er sentrum i møter, og folk venter på hva du skal si og sånn, det kommer jo, er jeg spent på om jeg klarer å raskt vende meg av med, for det må jeg jo, for det er jo veldig usynt. Ja, for er det noe man lærer seg med en gang, dere? Altså, på å komme liksom på en måte... Så husker du tilbake til 2013? Altså, på måte. Ja, det husker da, det var to ting jeg husker i 2013. Det ene var at, da jeg ble statsråd, det ene var at folk lo høyere av vitsene mine enn jeg var vant til. Som Tony Soprano? Ja, det var virkelig sånn. Altså, det var en annen som, jeg kan si det faktisk nå, som vi er på vei ut, for det var en som var rådgiver for Bent Høie. Bent er en veldig fin fyr, men noe sånn supermorsom har han aldri vært. Men han beskrev hvordan Bent Høie plutselig hadde blitt nesten som en stand-up-komiker, for alle lo, ikke sant? Og så var det andre jeg la merke til, det var i departementet, når jeg kom bort på sånn, da, fredagskaffe eller noe sånt, og kom bort for å prate med folk, så døde all samtale. Oi. For da kom statsråden, så da var det forventet at jeg skulle si et eller annet viktig, eller i hvert fall ville ha all oppmerksomhet, og det gjorde jo at det ble helt umulig å smalltalke med folk, ikke sant? Yes. Og bli kjent med folk, for det at alle bare slutter å snakke. Man skulle tro liksom at på en måte, man behandlet sine kollegaer uavhengig på en måte hvilken posisjon de er, at det på en måte er mye mer dynamisk. Da. Jo, men dette var jo da i departementet, da, så dette var jo de ansatte byråkratene. Da. Sånn, i politikken så er det nok litt annerledes. Der ja, okay, ja. Er det fortsatt litt mer vanlig. Har du sett Sopranos, eller? Ja, ja. Altså, når han sitter rundt i bordet og ser alle ler av de pokervittene, altså, han sitter rundt pokerbordet der alle ler vittene, så han skjønner at... Og en av som sa til henne at de lever jo bare av deg fordi du er bossen. Ja, ja, ja. Og det gjør jo liksom ekstra vondt da. Kanskje når du skal begynne å vitse ute. Det er den følelsen der. Og særlig da den dagen man prøver på det samme, og så er det ingen som ler.